Yes. Vi åpner straks opp fra spørsmål, for spørsmål fra salen, men, jeg har lyst til å be forskerne om å kommentere de kommentarene dere fikk. Altså, dere tegner jo begge et ganske klart bilde av at det er noen åpenbare, viktige, store forskjeller mellom Norge og USA når det kommer til disse tingene. Den norske politiker er ikke helt som Trump og alt sånt noe, det tror jeg vi alle kan være enige om. Men, både Sjøli og Tredal peker likevel på at liksom, er det ikke noen tendenser her likevel som dere underspiller litt? Er det ikke politikerne litt mer selektive nå enn de var? Er det ikke litt mer sånn at man omgår de vanskelige debattene, går direkte på sosiale medier og skriver her og stiller opp og så videre? Så vil du bare kommentere litt på de tingene før vi åpner opp? Kjersti, jeg vet ikke om du vil begynne. Skal vi se. Jo, jeg synes det var veldig interessante og gode innlegg fra, alle her. Og jeg opplevde vel egentlig heller ikke at, mitt poeng med at man skal være varsom med å trekke direkte paralleller mellom Trumps budskap og norske politikere egentlig ble veldig sterkt angrepet. Det er noe annet å påpeke at politikerne har tatt en definisjonsmakt de ikke hadde før, og at de kan bruke virkemidler som det er verdt å diskutere. Mitt poeng var jo bare at vi trenger ikke peke på Trump for å ta den diskusjonen. Det var også et viktig poeng for meg å peke på at dette har vært en tendens som har pågått over tid, og man trenger ikke heller å bare se på Fremskrittspartiet og Sylvi Listhaug eller Senterpartiet for å, se at politikere tar definisjonsmakten og bruker lignende virkemidler. Og jeg tenker også at jeg understreket jo som, flere her at vi trenger en uavhengig kritisk presse, men av og til er det sånn at jeg tenker at de har hatt litt godt av den konkurransen og de korrigerende stemmene som har dukket opp, fordi de hadde de facto et monopol på nå til publikum, som jeg tenker var et monopol er ganske vanskelig å skjøtte på en god måte, og at flere stemmer sånn sett også har bidratt til større mangfold i debatten. Selv kan få lov til å komme en replikk til. Ja, altså, jeg skjønner ikke hva jeg mener med monopol. Det er jo, Norge er jo en land i verden med flest aviser, og, meningsbeina aviser. Det, blir helt umulig for meg å, omtale media som en, slags monolittisk blokk. Det er jo, vi har jo ekstremt mange stemmer innenfor mediene også. Ok, kjapp replikk tilbake, men så kan jeg bare si at folkens, det er bare å begynne å tegne seg, så kan jeg notere litt sånn underveis mens replikken går. Heldigvis så har vi, så det er ikke det jeg mener med, bokstavelig monopol, men, det var en, periode da fjernsynet var utrolig viktig, og da pressen ofte fulgte på med samme fokus i de store sakene, og jeg så alt for få korrigerende stemmer, rett og slett. Og politikerne var avhengig av å gå gjennom journalister, og når det virkelig var trøkk i en sak, så var det et filter man måtte gjennom, og hvor mange journalister tenkte bekymringsverdig likt. Hadde du en replikk til det? Ja, det er jo et, moment som jeg har vært nysgjerrig på at dere ikke har adressert, nemlig altså, disse korrigerende stemmene er jo i økende grad, eller kanskje alt har vært det, men, ikke korrigerende, men også direkte misinformasjon. Og vi har jo nå opplevd, ganske nylig, det var Anniken Hauglie, ministeren som spredde et feilaktig mem fra Libertinus, en liberalistisk liksom tulleside hvor man også anklager mot MDG. Men da, dette ser vi jo veldig mye av, såkalt fake news eller den type ting. Det er jo et aspekt som jeg var litt nysgjerrig på. Absolutt, og det er jo en kjempeutfordring. Så mitt poeng var bare at det er ikke bare sånn at sosiale medier forvrir eller forvrenger. Det har også bidratt til flere stemmer, som kan også ha bidratt til en demokratisk rikere debatt, tenker jeg. Så det er, det er flere sider av den saken her. Gunn, vil du... Ja, jeg også synes det var god innlegg, og har tatt noen notater. Og det ene jeg har notert det var at om sosiale medier nå har overtatt definisjonsmakten totalt, om vi har en sosial mediedrevet offentlighet, det er en påstand som jeg vel vil nyansere og ikke være enig i. Jeg tenker at det er et veldig tydelig samspill nå mellom etablerte medier og sosiale medier, og hvor du er avhengig av det samspillet for å få virkelig fart på en sak. Og når det gjelder det å få gjennomslag via sosiale medier, så hjelper det å ha allerede en posisjon. Du tar med deg den kapitalen du har i etablerte medier inn i sosiale medier. Det er vanskelig å skape den fra null i sosiale medier, selv om det er enkelt unntak der også. Så må vi jo ikke glemme at Trump allerede var en stor kjendis, og det ble han gjennom etablerte medier, gjennom TV. The Apprentice, han var en reality-tv-programleder.
og fløt veldig på denne statusen da han startet valgkampen. Og når det gjelder norsk offentlighet på Twitter, så det jo også sånn at den sirkulerer veldig mye rundt hashtagger knyttet til etablerte medier, som Dagsnytt 18, andre NRK-nyhetsprogrammer, og pressens, sånn at det er ikke sånn at man har en parallell offentlighet totalt, den inngår, ja, i stor grad avhengig av å ha noen knagger å henge på, sånn som hashtags, som lages av de etablerte mediene. Sylvi Listhaug har akkurat slettet av Twitter-kontoen sin, så det jo ikke der ting skjer, det jo Facebook. Penge, jeg har lyst til å... Vær så god, hvis du hadde den. Ja, altså, det vel både på Twitter det skjer, og sosiale medier. Det forskjellige mennesker man ønsker å nå, og jeg skjønner at Sylvi Listhaug ønsker å treffe såkalt folk flest, og de på Facebook, og det i tråd med FRP's veldig sånn populære henvendelsesform. Og Carl I. Hagen sa jo også i sin tid at han leste leserinnlegg i aviser, for eksempel, og fulgte med på hva folk gjorde. FRP har jo også vært bevisst på å stille opp i se- og hørintervjuer i større grad enn kanskje andre politikere. Sånn at de velger Facebook framfor Twitter jo ganske logisk. Tegnet har lyst til å kommentere et poeng som Tredal gjorde, dette uttrykket om den syndige frukten, altså det der til muligheten for å omgå mediene hvis man ønsker det. Og flere av dine kolleger har blitt trukket fram, Anders Andersen, Sylvi Listhaug, altså som en tendens til at man har muligheten til og kan gjennom sosiale medier også omgå og ikke stille opp til debatter. Vil du kommentere litt på hvordan dere jobber med dette? Jeg kan gjerne gjøre det. For det første så jeg generelt skeptisk til folk sånn som Tredal som sier at man skal redde verden. Da ble jeg generelt litt sånn, litt redd, så da jeg skal ikke gå inngå noe kompromiss her om å redde noe verden, men til VG da så vil jeg si det at jeg bare ringer meg når som helst, så det ikke noe problem. Så det sånn at noe har folk i kommentar på meg en gang, noe har folk ikke kommentar på meg en gang, og så skjønner jeg det at man må tenke litt mer enn bare det den ene siden fra media der. For eksempel da, en ting som nær sagt alle sammen har fått med seg er jo Kristoffer Joner sin PR-kampanje på Facebook, som førte til at jeg fikk over 60 anrop innen klokka 10-11 eller hva det var på dagen etterpå. Og hvis vi skulle ha svart enkeltvis på hver enkelt av de henvendelsene som egentlig kravet da i dagens medieverden, så hadde jo ikke det gått. Altså du kan ikke gjennomføre 60 telefonintervju hele natten i hvert fall. Og da det sånn at da var det mer effektivt faktisk å gå ut på Facebook, som brukte samme medie tilbake. Og så det sånn at jeg synes ikke, Sylvi stiller jo i nær sagt alt, hun var vel en av dem som var mest på Politikvarter, en av dem som mest på Dagsatten og sånn. Så jeg ser ikke det at tradisjonelle medier nødvendigvis motsetning til sosiale medier. Jeg synes det komplementerer hverandre. Fordi at det som alle sammen sier, at hvis du skal virkelig sette dagsorden, så heller ikke bare å ha det på Facebook eller det ene med det andre. Altså, man må ikke få det til å fremstå som om liksom, VG her nå en sånn, liksom, sånn en svak part her. For det de absolutt ikke. For, nei, det er ikke det. For at, nei, det er ikke det. Jeg bare en enkel gutt, jeg vet det. Men hva er det dere sjekker hvis internett går ned? Jo, det er VG da nå. Sant? Altså, det så etablert alt sammen. Og det jeg bruker jo VG masse, og det tror jeg alle sammen gjør. Og det kjempebra, men det ene komplementerer det andre, og det ene utsetter ikke noe som det andre.